Velkommen til Super Saturday, avslutning her fra Jarlsberg Travbane. Vi har hatt V75 fine løp fra Solvalla tidligere i dag med to norske seire. Nå er det Norge som gjelder, og vi starter opp med et langløp hvor Kim Pedersen har favoritten i velten Swarovski. Gang til V75 1, V5s tredje avdeling. Snur fint til velten Swarovski. Kom i gang. God start for favoritten. God start for nummer 9 Ivo Baldwin. Veldig god start også for 8 Jeffrey BR. Galopp for 1 Dark Knight. Nummer 6 velten Swarovski med som fjerde. I det der sitter nummer 2, Esti Ronai, som overtar der nå fra nummer 9, Ivo Baldwin. Og til Jeffrey BR også på offensiven. 18-9 på 500 meter. Kjører Tom Erik Solberg seg til tet. Med som fjerde, nummer 6 felten Swarovski. Kom veldig godt i gang, men da må han gå den tunge veien i dødens posisjon. Han utvendig 10, Amon Wise As. Tredje utvendig, 11 Strong Case. Han startet bra fra lengste tillegg. Fjerde utvendig, 12 Breaky Cooling. Femte utvendig, nummer 13 Brage Hinde. En Dark Knight, den er disket. Tapt mye har også 4 Brian's Fantasy AH. Og til Jeffrey BR kommer til 1000 meter på 16,6. Favorittene der fremme. Og til Jeffrey BR i tet. 6 felten Swarovski er halv på utsiden. Lederyggen nummer 2, Esti Ronai. Han utvendig 10, Amon Weissas. Tredje utvendig, 11 Strong Case. Tredje innvendig, 9 Ivo Baldwin. Fjerde innvendig for 7 Filibuster H. Femte innvendig, nummer 3 Emotion UM. Med fjerde utvendig, 12 Break Cooling. Femte utvendig, 13 Brage Hinde. Sjette utvendig for 14 Orlando GM. Avslutter nest sist innvendig. Det gjør 5 Danish Princess i ryggen på den etter galopp. 4 Brian's Fantasy AH. 18-2. Første 1500 meter. Det er midtveis i løpet nå da. Får dratt ned på tempo. Nummer 8 Jeffrey BR. 6 felten Swarovski er halv på utsiden. Ingen føler seg fristet til å angripe med favorittene i lås der fremme. Tiamon Weissas, han utvendig. 11 Strong Case, tredje utvendig. 12 Break Cooling, 13 Brage Indus og 14 Orlando GM som perler på en snor bakover. 2000 meter på 18,3. Tom Erik Solberg, han styrer showet bak åter Jeffrey B. På innefila, 2 Esti Ronai i lederygg, 9 Ivo Baldwin, tredje innvendig, fjerde innvendig, 7 Filibuster H, 3 Emotion UM, femte innvendig, sjette hesten på innerspor, 5 Danish Princess og 4 Brian's Fantasy AH. Ut på den siste borte langsiden så settes det fart via tredje spor, 11 Strong Case, nesten ute, 13 Brage Hinde, nesten ute. Farten skrus opp nå, 6 felten Swarovski presser på 8. Jeffrey BR, 17-5, 2500 meter. 10 Amon Weiss As ute i tredje spor, frem i annen utvendig med nummer 9 Ivo Baldwin. 8 Jeffrey BR, 6 felten Swarovski, han forsøker, men han har fortsatt grepet 8 Jeffrey BR. Nummer 6 felten Swarovski viser kanskje litt svakhetstegn i det hesten er på vei mot oppløpet. Her kommer 13 Brage Hinde via fjerde, femte spor. 8 Jeffrey BR har et grep. 6 felten Swarovski, han forsøker, kommer tilbake, de gjør også 10 Amon Weiss As. Her kommer 13 Brage Hinde, 13 Brage Hinde kommer, så kommer 6 felten Swarovski, men det er Froda Amre. Er det ikke det da? 13 Brage.
kom vi i gang med løp 4. Syspang Sirius rask, 2 Vik Victor galopperer heidundrende. Ja, så galopperer 7 Spang Sirius også. Da det 9 Rinde Torvald som kommer seg til tet. Syspang Sirius detter i trav igjen. Samme gjør 2 Vik Victor, men han langt bak. 9 Rinde Torvald med en ordentlig pangstart til tet. Har 20 meter tilbake til en Fini, som i ryggen sin har 3 songsbasse. Kommer opp på siden av disse gjør 7 Spang Sirius, som fikk en veldig tøff innledning etter denne ulykksalige galoppen. 22-2 traver 9 Rinde Torvald. Han har det travelt. Tredje innvendig nå for 7 Spang Sirius. Fjerde innvendig 3 songsbasse. Første i hans spor er Åta Hassel Nora Hans Christian Holm. I ryggen på den i annen utvendig, der finner vi da nummer 5 Haugestad Fjaler. Tredje par utvendig for 11 Pronto Prinsen. Fjerde utvendig 4 Jokerblesen. Femte utvendig for 6 Fakstrym. Innvendig er 10 Haugestad Duft. Fjerde innvendig, femte innvendig 2 Vik Victor. Avslutter det gjør Bjørn Steine og 12 Stjernedag. 1000 meter på 1.25 blank. Nummer 9 Rinde Torvald har runden igjen til mål. 7 Spang Sirius kjører forbi en Fini. Kommer seg nærmere nummer 9 Rinde Torvald. 8 Hassel Nora traver fortsatt først i annen spor. Ingen føler seg fristet til å gå via tredje sporet nå. 8 Hassel Nora, hun er en bremsekloss nå for hesten i annen spor. 5 Haugestad Fjaler, ja, er på vei ut i tredje nå. Får med seg 11 Pronto Prinsen. Nummer 6 Fakstrym er fortsatt der bak, biter overhodet ikke, så galopperer 7 Spang Sirius på nytt. Da er det vel over og ut for 7 Spang Sirius. Favoritten, 9 Rinde Torvald, han bare dundrer på. 1.25,3, 1500 meter, han har 20 meter, men se på nummer 5 Haugestad Fjaler, nærmer seg. Nummer 11 Pronto Prinsen kommer, 7 Spang Sirius har gått et enormt løp, men har langt frem og 2 galopper. 5 Haugestad Fjaller, 11 Pronto Prinsen, kan vel se ut som å være truslene mot 9 Rinde Torvald. Det må da ta imot foran snart. Han har gått et enormt løp, 9 Rinde Torvald. Erik Høytomt, han kjører på. Galopperer 7 Spang Sirius på nytt og er definitivt ut av det. 9 Rinde Torvald, han har en solid ledelse inn på oppløpet. Erik Høytomt, han tok en frekkis på startsiden. Kjørte til tet etter 50 meter, og han kommer til å holde unna, selv om 5 Haugestad Fjaler nærmer seg voldsomt. For en prestasjon av 9 Rinde Torvald. Lars O. Romtveit, trener Erik Høytomt, kusker. I gang. Løp 5. En Mighty Boy er rask. 3 Visconti vil ned i ryggen til en Mighty Boy. Galopp for 9 Forever Dream taper mye. Galopp for 12 SP's Warrior. Galopp også for 7 Peaceful Tile. Overtar nummer 5 First Red Green fra en Mighty Boy. En Mighty Boy påfangsiven igjen. Kommer til å overta fra 5 First Red Green. 3 Visconti blir da tredje innvendig.
500 meter på 11,8. Nummer 6, Pelucci, er fjerdesten på innerspor. Bak den 4, NY Mike som Noise. To Thunderbolt SF er på vei fremover først i annen spor. Annen utvendig da, Elbe Baker, tredje utvendig, nummer 8, NY Dignity, fjerde utvendig på 10, Salt Valley May bak den etter galoppen sin, 7 Peaceful Tile, sist innvendig etter sin galopp, 9 Forever Dream. Det er stillingen i det vi er på vei til, 1000 meter, kan du ta med at 12 SPS Warrior er 40-50 meter bak feltet. 1000 meter dempet til 16,2, dempet veldig da. To Thunderball SF er halvt på utsiden av en Mighty Boy som har runden igjen til mål. Fem First Red Green i lederrygg. Han utvendig for Elbe Baker. Tredje utvendig 8 NY Dignity T Salt Valley May. 7 Peaceful Tile bak der. Ny galopp 12 SPS Warrior. Lederyggen 5 First Red Green, tredje innvendig 3 Visconti, fjerde innvendig 6 Pelucci, 4 NY Make som Noise, femte innvendig. 9 Forever Dream ute i sjette utvendig. 1500 meter, 16-3, styrer og steller Tom-Erik Solberg. 2 Thunderball SF som er sterk, må nå ta det på speeden. Er halv på utsiden. Her kommer Elbe Baker via tredje sporet. 5 First Red Green i lederyggen. En Mighty Boy. Elbe Baker. Så galopperer han. Elbe Baker i galopp. Nummer 1 Mighty Boy. Han har ikke så mye å kjøre med Tom-Erik Solberg. Må være etter han ut mot oppløpet. Her kommer 8 NY Dignity Ship Peaceful Tile. 2 Thunderball SF er fortsatt med, men det er en Mighty Boy. Jo da, han har mer å kjøre med Tom-Erik Solberg. Han minnet han om stundens alvor. For en fireåring, en Mighty Boy vinner lettfullt av 2 Thunderball SF. Sjette løp i gang, med 75-4. Galopp for 5 Fax Odin, og han taper mye. 4 Langland stedig til tet. God start for 8 Valle Borka. 5 Fax Odin, han tapte 60-70 meter. Nummer 4 Langland stedig får besøk av 8 Valle Borka. I lederyggen 2 Lørje Trolle, han utvendig for 3 Vårbak Sevelin. Åtte Valle Borka til tet. Han utvendig 7 MH Hercules. Tredje utvendig for en Smerappa. Bak den 10 Tuxitemi. Er de mindre betrodde hestene minus 7 MH Hercules som sitter blant de fremste. Nias Cleo kommet greit i gang som åttende. 22-9 første 500 meter. Det var en tøff åpning der for Åtte Valle Borka.
11, Hopp Caroline, sitter i femte utvendig bak den 12 Monster Merete, da i sjette utvendig. Felttempo er ganske mye dempet nå. Ser vi på 5 Faxodin som er i ferd med å komme seg opp i ryggen på 12 Monster Merete. Så galopperer 9 Ascleo i det han var på vei via tredje sporet. Taper verdifulle posisjoner ned bak nummer 12 Monster Merete nå. 11 Hopp Caroline til verket i det 1000 meter passeret på 26,1. 7 MH Hercules styrer også ut i tredje spor. Ser ut som 7 MH Hercules skal komme seg rett til tet. Prøver seg på det. Kommer seg dit. Det var en solid styring av Odd Arne Sagolen. 11 Hopp Caroline er oppe som toer. 8 Valle Borka trekker seg litt. Litt bremsekloss, 3 Årbaks Evelin, 9 Ask Leo, 12 Monster Merete har vært ute av taktene, tapt 20-25 meter. 9 Ask Leo tar sats igjen i ryggen på en smerappa, 7 MH Hercules, 11 Hopp Caroline i ryggen på denne. Kommer nummer 1 smerappa, 9 Ask Leo, får med seg 5 Faxodin etter galoppen dens. 7 MH Hercules, se på 11 Hopp Caroline, hun er rett og slett enorm til nå. Kobler grepet på 7 MH Hercules. Galopperer 9 Ascleo på nytt. 5 Faxodin, han er veldig langt frem. 1 smerappa, en kjempeskrell. Hun er i ferd med å melde seg på i seierskampen mot oppløpet. Nummer 11 Hopp Caroline har et klart grep på 7 MH Hercules ut mot oppløpet. 11 Hopp Caroline, hun jakter seier i årsdebuten. Det er 7 MH Hercules som ikke helt klarer å komme opp tilbake mot 11 Hopp Caroline. 11 Hopp Caroline, for en årsdebut. Anders Lundstrøm Volden, trener Erik Høytom, kusker. 11 Hopp Hopp Caroline. Voldsom stil da, på Hopp Caroline i denne første starten hennes på 5 måneder. Ja, Anders kan faget sitt, så hun var velpreparert og skikkelig i orden å komme ut i dag. Du kjørte til 1150 meter fra mål, kom deg ned i ryggen på leder, og så gjorde hun jobben derfra og inn. Hvordan kjentes hun ut kontra hvordan hun kjentes ut da du kjørte henne sist for 5 måneder siden? Nei, jeg følte det var finere i trav. Det flaut mye lettere for henne i dag, og kunne gå med veldig slakk i kjekk. Og da ble det litt mer fart, legge litt merk under seg, så det føltes godt. Du har hatt en sånn veldig evne nå på disse V75-dagene til å vinne 3 løp. Nå har du vunnet 2. Så har du igjen Ard, som er favoritt i V75-6. Du har igjen Delicious Monica, som er på papiret 2 veldig gode sjanser. Det er jo veldig bra da, sånn det er, og så kan det bli enda bedre. Ja, vi må være fornøyde med det vi har fått, men det er 2 fine hester, så kan kjempe om det hvis det klaffer optimalt, ja. Gratulerer, Eirik. Johanna kommer her. Hun er oppasser til Hopp Caroline. Johanna. Johan A, sa jeg riktig da, fingeren sin. Du, hvordan var det med Hopp Caroline i dag? Hadde du forventninger om at du skulle få se den utgaven du så? Nei, det hadde jeg ikke.
Vi har hun har trent veldig godt på. Hun skulle egentlig starte på Bollnes i morgen, var meningen. Men Anders følte ikke at hun var helt klar for det. Fant et løp her på Jarlsberg, meldte for å se, og ja, dere så jo. Da fikk vi se. Ja, for en hest. Det for hjerteinfarkt av ære. Hun var jo veldig god som treåring, var jo fantastisk da, og hadde bra resultater i fjor også, men litt mer stang ut. Det ser jo ut som det kan bli ganske mye gøy i året også, når vi ser hvordan hun innleder. Ja, vi får håpe på det. Vi får håpe at det helsa lar seg gjøre, og at det fortsetter sånn på denne måten. Gratulerer da. Tusen hjertelig takk. Skutt ut av en kanon, 5 glamour til i T, 1 Muito og Brigada kommer tilbake innvendig og forsvarer tett. 2 Delicious Monica forsøker seg frem i lederyggen, men 6 glamour til i T kommer dit. På utsiden, der traver nummer 6 Janne Fresell, som var rask. Han utvendig for 3 CC Side, ut i tredje utvendig 2 Delicious Monica. Shaipur BR nummer 9 i fjerde utvendig, og for en demping. Her får Dag Sveinung Dalen dra fra 10-11 fart til 20 fart. 14-1 første 500 meter. Det ikke noe tempo i denne klassen her. Olav Mikkelborg kjenner det, og han kjører frem på utsiden av en Muito og Brigada. 6 Janne Fresell da i annen utvendig, i lederyggen 5 Glamour Chili Che. Tredje utvendig, 2 Delicious Monica. Tredje innvendig for nummer 11, Seaweed. Fjerde innvendig, 8 Sidonet Sid. Fjerde utvendig, 9 Jaipur BR, som på vei via tredje sporet. Får med seg 10 Elvira Damgaard. Til 1000 meter, Muito og Brigada kommer dit på. Klokken den viser 16 blank. Å, det sakte. Muito og Brigada. Er sent på kvelden. Inn i den siste svingen så har hun 3 CCI side på utsiden. Nummer 1 Muito Brigada blir presset nå av 3 CCI side. 5 Glamour Chili T i ryggen. 6 Janne Fresella, annen utvendig 9. Shaipur BR for langt frem galopp 9. Elvira Damgaard, 10 Elvira Damgaard. Ut i oppløp 1 Muito og Brigada. 3 CCI side er tøff på utsiden. Muito og Brigada, CCI side. 3 CCI side forsøker, men det dalen. Det en Muito og Brigada. En Muito og Brigada. I gang. 6 Salma Nagano lynrask. 7 Ard, altså feiler faktisk 6 Salma Nagano. Det 7 Ard enkelt til tett.
8 Neslandsfaksen galopperer. For en pangstart av Syvard. Har nummer 1 Frøyupel i ryggen. 4 Mølle Victoria kommer opp først i annen spor. 3. Innvendig for 9 VG-prinsen. 5 Birkfaks henger i 3. spor. 3 Kolbukrasjan utvendig. 3. utvendig for 10 Gomnes Faks. 8 Neslandsfaksen. Han har tapt alt for mye. Han er ute av det. 6 Anno Gano er sist. 11 Grisle Tore GL. 4. utvendig tilbaketrukket. Kostet 19,7 den 500 meteren til Syvard. 4 Mølle Victoria. Hun ligger litt på halv på utsiden. 7 Ard har 1 Frøyupel i ryggen. 3 Desen på innerspor, 9 VG-prinsen. Ut et spor går 2 Smedtulla. 3 Kolbukrasj, han trøbler med å følge ryggen sin. 12 Tangenbraute er 4. innvendig. 10 Gomnes Faks etter fart via køen. 11 Grisle Tore GL blir med. Hvor mye har dette kostet da for 7 Ard? Så han åpnet 19,7 på 500 meter. Feltet veldig pakket nå. 1000 meter på 21,8. Nummer 2, Smedtulla. En enorm overraskelse om hun skulle vinne. Er på vei fremover. En Frøyupelle ut et spor. 9 VG-prinsen på 4. 10 Gomnes Faks, 11 Grisle Tore GL forsøker seg 4 Mølle Victoria til kvelden. 6 Al Nagano ut et spor. Er 7 Ard, så rykker han til seg 2-3 lengder til 1 Frøyupelle. 7 Ard ut mot oppløpet. Eirik Høytomt, han kusker. 1 Frøyupelle henger brukbart på. Men 7 Ard, ja, dette er en oppvisning. Dette er en eliteoppvisning. Ard til Stine Birkeland, til Eirik Høytomt, ikke minst Hans-Jørgen Haslestad. For en oppvisning! 7 Ard vinner på 21,8. Gratulerer. Tusen takk. For en stil. Ja, i dag var det virkelig stil. Løp i kroppen, amerikanervogn, skoløs balanse, og så sa det bare pang. Ja, jeg hadde ikke lyst til at vi skulle ta alle gir og første starten ut, så i dag rigget man litt til, og da fikk vi se hvor god han var. Det var jo sånn at det er ikke så veldig mange hester i Norge som er bedre enn det han viste i dag. Nei, i dag viste han at han har et høyt toppnivå, så dette kan bli gøy. Du holder til i Søgne, bor i Søgne, og så har du stallen din i Mandal. Driver en veldig liten virksomhet der med en kvalitetsstall, kan vi si. Ja, jeg gjør det. Jeg skal ha litt roligere dager og ha litt mer tid på hver hest, så et stort trives sånn. Ard har du hatt lenge. Det har vært et prosjekt etter en tøff skade. Hvor deilig er det å se han prestere på det nivået han gjør nå? Det er utrolig deilig. Jeg synes det er veldig gøy å få inn sånn her hest som kanskje har slitt litt, og så lykkes på den måten å få de til. Det er utrolig stort. Gratulerer så mye, Stine. Tusen takk. Hans-Jørgen, vi vil gjerne ha deg opp på podiet her. Vente med han Høytomten, vet du. Han, ja. Er han setter vi sist, Hans-Jørgen? Ja, gratulerer. Tusen takk. Hvordan var denne seieren her følelsesmessig, opplevelsesmessig? Nei, det er klart det er stort nå etter 9 måneder på sidelinja, for å si sånn. Så vi har ventet. Det er en jækla god hest. Ja, det fikk vi se da, den starten. Ja, helt rå. Men det er en god kusk også. Ja, men bare forsvant ifra deg. Hva tenker du fremover? For dette var jo nesten helt der oppe. Ja, det kan du si, men jeg har vært med på nedturen, så nå håper jeg at beina holder, og så får vi se fremover.
Så du fra Ramnes, så det betyr jo hjemmeseier det da? Det helt korrekt. Gratulerer så mye. Tusen takk. Hans-Jørgen Haslestad, Eirik Høytomt, som har vært en gjenganger her i kveld, hatt to veldig fine vinnere tidligere, men vi må jo få lov til å si at det denne Ard, hvordan han imponerte oss i dag, Eirik. Ja, det var imponerende hvor god han var, og han både i fra start og til slutt, og han var på alerten og gikk fint i bytte, så det var rene blodsøsten i dag. Det er vanskelig selvfølgelig å begynne å trekke paralleller, kanskje helt opp mot Odd Rakles og Co, men han banker litt på elitedøra med den prestasjonen i dag. Ja, du kan si sånn en hest, hvis han får gå løp som han utvikler seg på det viset for å nå eliten, det jo det den måten du kan utvikle han på, kan du si, men han har jo farten til å være med i det laget, vel å merke hvis helse og hell, og at han stabiliserer seg på det nivået, absolutt. Hjemturen kommer til å gå greit i kveld, de 400 meterne opp til huset ditt. Ja, det skal man klare å komme for å sveie opp Mercedesen, så tror jeg nok det skal gå. Er det siste løpet du har kjørt for kvelden? Kjører du, eller kjører du ikke siste? Ja, jeg ferdig nå. Ferdig nå, jeg har gått. Det har vært en fin kveld på jobb, da. Ja, et kjempekveld, og så viser det litt folk i dag, og det jo veldig positivt, og så det fint vær, og det går mot våren også, så det ser godt ut. Gjør det. Gratulerer. Takk, takk. Eirik Høytomt, han nærmer seg Gunnar Eggens seierstall. Holder han på så nå, så han der om ett år. Da han den mest seirende kusken i norsk travhistorie. Han nummer to nå, etter tre nye seier i kveld. Og denne siste seieren da til Ard her i Meny Jarlsberg AS-løp, den var imponerende. Løp 9, ved 75-7 i gang. Kjøres på flere hender, 5 dreambilder, galopperer 8, sett Boko dundrer til tet. 4 Cicero TG er da oppe i anspor, først i anspor. Jeg tror vi kan regne bort 5 dreambilder, han tapt over 100 meter. I lederryggen 1 Pantani, med som tredje star 3 Royal Baby. Med som fjerde hest her følger 10 High Glider på innerspor. 4 Cicero TG. Han kommer opp på siden av 8 Set Boko. Christian Malmin, han må rett og slett bare slippe den strie 8 Set Boko på 2100 meter. 10,6. Dette visste Magnus Tein Gunnarsen, men nå har han speedkula Set Boko bak seg. 4 Cicero TG i tet 8 Set Boko i ryggen. 1 Pantani, 3 Royal Baby, så 10 High Glider. Her kommer nummer 2. Hell Patrol drar frem 11 Vitro Diablo. 9 Handstone, 6. hesten på innerspor, 7 Coldbone ut i tredje utvendig, 5 Dreambuilder er i ferd med H-kontakt. Det betyr at det går veldig mye saktere. Første 1000 meter passeres på 12,7. Kjørt 15 litt i overkant, 500 meter da, men det et veldig godt tempo. 4 Cicero TG, han har 8 Set Boko i ryggen. 2 Hell Patrol opp på siden av tredje hesten, 1 Pantani. Drar frem 11 Vitro Diablo, tredje utvendig 7 Cold Bone, 3 Royal Baby, fjerde innvendig, femte innvendig 10 High Glider. Avslutter gjør 9 Handstone, 5 Dreambuilder. 4 Cicero TG, han på vei til 1500 meter. 8 Set Boko lifter med i ryggen, 12,9 på 1500. Fortsetter å kjøre jant nå, Magnus Tein Gunnarsen utgår 8 Set Boko, da øker han på farten bak 4 Cicero TG. 1 Pantani på tredje. Ja, de sliter nå, men se på 8 Set Boko. Kommer frem på utsiden av 4 Cicero TG. 4 Cicero TG, 8 Set Boko. 4 Cicero TG, 8 Set Boko. 1 Pantani sterk.
4 Cicero TG, han en vinnrest. 8 Z Boko like så. 4 Cicero TG, han sitter rolig. Magnus Tein Gunnarsen. 8 Z Boko har ikke mulighet. Se på dette da, dere. Nummer 4 Cicero TG. Han enorm. Han enorm. Vinner på 12 blank.